jeg gleder meg så sinnssykt til Splash Camp, altså. Et kontor i forvirring. Splash Camp er avlyst! Når hverdagen blir snudd på hodet. Jeg kan rydde det som vi fucka til Splash, så slipper du å tenke på det. Hva var det? Er du skyldig? Kjære pene, hva det som har skjedd? Eller uskyldig? Hvis ingen går i fella og passer seg for den, skal alle sammen snart få dra på Splash igjen. Hva har du til å stelle like med den? Hva var det med den vaktmester? Musefella, et Splash-mysterie, kommer digitalt fra 9. august. Registrer deg på frilint.no/sommerleir, løs mysteriet og vinn en Xbox Series X.